Anna på Mosjø videregående skole, studiested Marka. Her er vi inne i et nytt fjøs som er ca. ett år gammelt. Første året er det felles for alle sammen. Da er det naturbruk på VG1. Videre derifra så kan du velge enten hest- og hovslagerfag, du kan velge skog eller landbruk og gartneri. Det er de tre hovedlinjene. Og hvis du går hest og skog, så kan du jo gå ut i lærling etterpå. Så har du et tredje år som alle sammen kan velge, og da er det studieforberedende naturbruk, der du får studiekompetanse. Og så har vi i tillegg VG3 landbruk, som tar de som blir agronomer da. Der har vi. Vi har opprettet en ny landbrukskasse på VG2, så det er over to landbrukskasser, eller landbruk- og gartnerkasser da. Så det er jo veldig bra. Og så har vi et gartneri der det er... Nå har vi satt på jordbær, som kommer i gang i høst. Og så selger vi potet, sommerblomster, tomater og agurk. Så det er noe litt forskjellig. Det er det. Dette er jo egentlig heimgården min, bruker å si. For at jeg har vokst opp i husene rett der borte. For at begge foreldrene mine har jobbet her. Eller de jobber her nå da. Og så har jeg jo gått skole her selv. Alle tre årene har vært agronom. Og så har jeg også i tillegg nå i 10 år vært sommerarbeider. Så jeg har jo vært med på slottet og sånn nå i... Ja, det er vel 10 år jeg har vært med på sommerarbeidet. Og så fikk jeg jobb som lærer da. Når jeg var ferdig utdannet. Så nå så er jeg praksislærer på VG2. På landbruk og gartnerlinje. Og det er jo mest ute. Kjøre traktor, eller lærer de å kjøre traktor og kobler redskap og bruk redskap og ja. Litt forskjellig. Det er jo viktig at elevene får prøve litt forskjellig. Det er klart noen de kommer hit, og det er jo bare John Deere som gjelder for eksempel. Så det er greit at de får sett litt forskjellig og ser at forskjellige merker funker. Det er klart, her får de jo prøve det, og så må de jo kjenne selv hvem som funker best og kjenne litt forskjellige oppgaver. Klar for slott. Jeg venter jo på at det skal tørke opp ute, det har jo regnet ganske mye på det siste. Så... Kanskje vi har leirjord, så det tar litt tid før det blir ordentlig tørt. Vi har vel ca. 650 mal med fulldyrka. Så leier vi også en del fra naboen. Det gjør vi. Så vi får jo prøvd veldig mye praktisk. Det er jo det. Og jeg er mest mulig ute i der det går an å være mest mulig ute. Så det ser man jo elevene også. Mange av de blir jo mye mer motivert når de får holdt på ute. Det er kanskje derfor de har kommet i dag. Klart, noen av de teoretiske fagene må de jo ha, men... Ja. Denne skolen tilbyr jo en praktisk utdanning med moderne utstyr, nye driftsbygninger, samtidig som vi utvikler oss hele tiden med nye ting. Hvis du er 15 år usikker på hva du vil gjøre, eller du er foreldre til noen som er usikker på hva de vil gå, så får du til å gå her oppe. Så får du en god utdanning og mange fine år.